Det en oppe I 735. Hei alle sammen, og velkommen til en ny Pokémon. Jeg på vei, og jeg skal til samme sted som jeg var sist gang. Jeg skal altså ned til Tøyen, og det litt fordi jeg har lyst til å lete etter litt Pokémon. Og nå har jeg på autofokus, jeg beklager for den lille autolyden. Så, klokken akkurat nå den 7, så jeg tipper det der nede sånn cirka 15 minutter. Og det litt kjølig, men sånn det. Så da får vi bare begynne å kjøle kjappere. Da jeg kommet meg fram, og jeg på Tøyen ved Munch-museum, som du ser bak meg I bakgrunnen her. Jeg har kommet til et sted som noen har puttet ut en lør. Jeg kan ikke se han helt, men for meg så det positivt. Jeg har ikke brukt noe løkke egg I dag, og jeg bruker den utefokusen av det jeg sa. Så kan det være litt mye dyrring av den. Den bråker litt. Vi kjører en GameSync 1. Da har jeg bare flyttet meg litt rundt I hjørnet her, fordi jeg skal ta og recorde skjermen som dere ser her. Og så tenkte jeg at dere får se ansiktet mitt. Jeg står jo på et punkt her som dere ser. Og jeg skal prøve å få noen Pokémon. Nå fikk jeg løkkegg heldigvis for det. Skal vi sjekke om vi kan ta og aktivere litt eggs. Så vi kan begynne å se på den her Clefairy. Den har vi ikke noe nok til å evolve, men vi har nok til å slette den. Kanskje vi heller få den opp da. Vi får se. Her fant jeg en på 500, det ganske høyt. Jeg trenger mye, mye mer. Den på 139, så det jo ikke verdens største combat point. Vi skal se om vi klarer å få den på første forsøk. Det klarte vi ikke. Så klarer vi å få den på andre forsøk. Jeg føler at I level 21, I min level nå, så hoppet ut de fleste Pokémon. Denne her hoppet ut. Vi prøver en gang til. Hvis vi ikke får denne her nå, så tar vi og hopper over den. Fordi jeg trenger å spare på mine Pokémon-baller. Oi, nå må jeg kaste mye høyere, for det var en skikkelig dårlig ball. Sånn. Da, dette siste gang jeg prøver. Håper på at det funker. Det gjorde den sånn ut. Der. Bam. Gotcha. Da får vi da litt XP. Vi får 200 XP. Da har jeg flyttet meg opp. Jeg måtte hjem fordi det var et eller annet som skjedde. Vi på vei opp til Nydalen. Jeg så det var et treningssenter her med en på... Oi. Den var jo forvandlet. Det var ikke den jeg så. Uansett. Det en oppe I 735. Jeg litt usikker. Tror vi skal prøve å ta... Oi, nå startet vi bare. Men vi får sjekke om den her sterk nok. Han her har... Han tåler litt. Han tar ikke så mye damage på meg. Jeg tar mer damage på han. Det positivt. Skal jeg få dette gymmet her? Oi, da tok han ult. Jeg rekker ikke få ulten min før den død. Der døden. Yes! Den bare I level 1 da. Da setter vi opp min her. Da har jeg lyst til å sette opp, ikke den høyeste, men jeg kan ta Golbat. Den på 1019. Eller så kan vi ta Hypno på 1000. Nei, vi tar den der. Yes! Da har vi satt opp mitt Pokémon der. Da tar vi og fighter den. Da det fighter. Vi må sjekke om den her bra mot air. Oi, oi, oi. Den her var super... Oi, oi, oi. Den var kraftig, den der. Jeg tror vi skal ta flying på den. Vi løper unna. Yes, cancel. Nei, det fikk jeg ikke lov til. Jo, der. Den her var kraftig. Nå må vi ta og heale en Pokémon. Da begge healet. Så
Så jeg kommer til å prøve litt nå, og jeg kommer til å komme tilbake når jeg kommet I level 3. Jeg fikk ikke filmet at jeg kom I level 3, men det kom en veldig hyggelig person hit. Han spilte også Pokémon, han ble med på fighten, så jeg, når jeg skulle filme så trodde jeg at det var bare meg, men det var en til. Så jeg klarte ikke ta den alene, men den I hvert fall level 3. Ja, da har vi kommet på vår faste farming-liste, Lloyd. Stemmer, vi prøver jo å få tak I en hel haug av Magikarp, så for å få oppgradert til Gyarados, som da en av de beste Pokémon som finnes på Pokémon GO ute akkurat nå. Så vi har vært der I 3 dager og prøvd å farme. Helt sprøtt egentlig. Vi har jo møtt mange andre hyggelige folk som driver spiller Pokémon. Ja, vi har møtt utrolig mange hyggelige trenere, hvis vi skal se det på den måten. Ja, trenere. Ikke sitte på ræva hjemme og game, kom dere ut, gå noen kilometer for å åpne for å hatche noen eggs. Ja. Absolutt verdt det, altså. Det moro. Men det viktig å passe på hvor man går, ikke bare være slut I telefonen. Må jo se hvis du går en vei eller... Ja, ja, ja. For du... Og bruk huet, ikke farm Pokémon som du kjører bil. Nei. Bruk huet. Da vi ferdige for I dag. Det ble ikke så veldig mye filming, men håper det greit for dere I hvert fall. Så har jeg vært en tur I butikken med kjæresten, og så har jeg nå vært og møtt Lloyd, så det må jo sjekke ut Lloyd også på YouTube. Så håper dere fortsatt har en fin sommer, og koser dere enten I fint vær eller I stygt vær. For dere som da ser på vloggen mine og vlogg/Pokémon, så vil jeg bare informere at det kan være at jeg bare postet opp litt sånn Pokémon-video nå fremover. Det litt på grunn av at det det jeg gjør nå for tida. Jeg håper det greit for dere. Hvis dere har lyst til å se vlogs, gjerne vanevlogg, så gjerne kommenter det. Men hvis dere synes det greit, så setter jeg pris på det. Ikke glem å like denne videoen her, og kommenter nede I kommentarfeltet. Og hvis du ikke har abonnert, så gjør du det, fordi da kan du bli en del av Skyvisioner. Så snakkes vi. Ha det bra.